morgon. Det warm-up som det heter, så vi får bare to runder på banen. Så men det for å kjøre inn, kjøre deg på banen, kjenne på greppet, eventuelt gjøre litt justering på bilen og, og for å få litt varme i drivverket og bare for å komme i gang på morgenen. VM-runde I rallycross her I Frankrike, 22 grader, og så da vi her 40 stykker fra ÅTB. En kjempefin gjeng som på tur, og solen skinner. Og, så vi gleder oss nå til Q1 og kan få med oss der, og håper vi klarer en semi. Det tar vi som gull her. Hva programmet deres her I dag da? Nei, I dag, det som vi nå har, vi sitter vi her på en lunsj bak oss her nå med Vittelt og Løgstern. Så nå venter vi på om tre kvarter og begynner første omgang. Vi med oss der, og så blir det tett program videre, og håper vi klarer å få til noe godt. Du valgte å sende Tommy inn I alternativsporet etter allerede første runde når han lå på første plass. Hva var tanken? Så vi tok en avgjørelse egentlig ganske tidlig når vi ser de andre som trener og sånne ting før oss, at det faktisk lønnsomt å kjøre joker. Det var omtrent ett sekund raskere å kjøre joker skulle det utgangspunktet være, så vi bare gambla. Kjørte han inn I joker selv om han lå I tet der, og det viste seg å være ganske bra. På rally med HTB, og det at vi ledet, og vi gjorde det jævlig bra, helt tipptopp. Har du en hilsen til Tommy, han avslutter sesongen sin I dag? Å få være 50 år og kjøre så bra som vi gjør, det veldig bra. Det konge. Konge. Det derfor vi HTB Racing. Derfor vi støtter han. Tommy Rustad. Når jeg ble konfirmert så fikk jeg Tommy Rustad klokken nummer, jeg tror det var 7. Du har betytt utrolig mye for norsk bilsport. Du fortsatt et idol som du var når jeg var liten. Tidligere fikk jeg et intervju og skulle beskrive deg og sa at du var alltid blid. Men så kom jeg på det at ja, du har temperament også, og det håper jeg du fortsetter med. For når du blir eldre så liker jeg de sure grinete gubbene. Ha en bra 50-årsfeiring. I wish you all the best. Det har vært en bra opplevelse. Det et fantastisk sted å være på løpet her. Atmosfæren her. Vi kaller det vel I Sverige The Magic Weekend, men det her French Magic Weekend. Så har du en fantastisk heiegjeng med deg, så ja, ja. Fylt deg, går det tykt og tynt. Ja, det er HTB som har vært med meg på sjette året, så det og ikke minst Joffe og Marius. Ja, det har jo vært veldig sentral I hele opplegget, så det Det har vært et eventyr. Det har vært et eventyr, og jeg som du står I forbindelse med Harald Elm Racing, som har sponset meg fra 1992 til og med 2013, så jeg evig takknemlig til HTB og alle som har vært på denne reisen. Det har vært en fantastisk reise som helt unik. Dere har jo fulgt Tommy I tykt og tynt. Ja. Ja. Og I dag så rundt av. Ja. Hva tanker har dere? Litt annet med familien sin og
Tommy. Och även om du avslutar karriären så är du välkommen tillbaka om du skulle bli lite körsugen. Grattis!